Vi har jo stadig gjort det da, gjennom hele kurset, ja, så har vi, har vi danset etter Tina Turner. Ja. Jeg er skikkelig svinger, det skal jeg si deg. Ja, det er et tilbud til godt voksne mennesker som gjerne vil, som føler at de fortsatt har noe de ønsker å lære, for eksempel. At de ønsker å gå litt videre i livet sitt og være med på nye ting. Vi som har passert en viss alder, cirka 1 million i Norge, ønsker å le mer. Vi ønsker å leke mer. Vi ønsker mer musikk. Vi ønsker mer glede, og så er vi så stolte over at vi seniorer har masse kraft fortsatt i boende, som sjelden får utløp fordi det er ikke tilrettelagt arenaer hvor denne kraften kan synliggjøres og høres. Holdt Senior-scena en stor konsert. Da kom det inn ca. 400 seniorer som hadde betalt for billett igjen på Sarpsborg scene, og de gikk sakte inn døren. De gikk svært rolig opp trappene og fant sine plasser. Og så brøt musikken, latteren, jubelen, humoren løst. Etter to timer, så var de 400 ikke gjenkjennbare. Det var som en dør hadde blitt slått opp på vi. Og det var så mye glede. Det er det vi ønsket. Å kunne synliggjøre hvor mye glede, latter, lek, det fortsatt er i seniorene. Det var stor forskjell på de menneskene som gikk inn til den konserten, og de som gikk ut igjen. Og det ser vi jo her, når de er på skolen. Og når de er med på kurs, og når de kommer ut igjen, og vi sitter og tar en kopp kaffe ute foran kantina der, at da er alle så blide og fornøyde og har det så bra, og snakker sammen og ler, og det er klart at det har noe å si. Og snittalder hos oss som deltar der ligger vel på mellom 75 og 80. At svaret ja av de kursene som vi har drevet, ikke minst dans deg glad, strikk deg glad, yoga, kunsten. Altså folk har vel, hvis du sitter alene, en tendens til kanskje å bli litt mer nedfor enn nødvendigvis er den. Ja, det er klart. Ønskelig. Altså hvis noen har en kronisk sykdom, jeg vet ikke om du blir frisk av den, men at du vil takle den mye bedre, og at du vil takle hverdagen din mye bedre, og at du vil prøve å klare å henge på mye lengre etter at du har vært med på dette her, det er jeg helt overbevist om. Ja. Det er ingen her som går nedfor ut, og da kan jeg spørre deg, har det med bedre helse å gjøre?